Hallo, det er Tore. Hallo, du Tore, det er du. Det er Per Skjenkerud som ringer. Du, Skjenkerud, vi er ikke interessert i de der historiene som du har fra krigen, vi. Ha det bra da, eller? Ja, ha det bra. Men før jeg legger på røret, må jeg bare fortelle om den gangen da jeg skulle ta liv av Vidkun Quisling. Det var året 1944, og Quisling han var gjest på teaterkaféen, og jeg hadde kledd meg ut som en servitør. Jeg serverte en kopp kakao med arsenikk, og akkurat da Quisling skulle ta den første slurken med kakao. Ikke si at du våknet fra en drøm. Å, nei. Så mistet Quisling gebisset sitt i koppen med kakao, og jeg og alle gjestene, vi knakk sammen i ladder. Vi lo og vi lo. Men det skulle vi ikke ha gjort, for vi ble arrestert alle sammen og sendt til Gestapos hovedkvarter på Victoria Terrasse. Og der ble vi torturert for det grusomste. Og akkurat da de skulle skjære av meg det venstre øret mitt. Ja, så våkna du vel. Ha det bra da, eller? Nei, for hør hva som skjedde da. Ha det bra. Nei, si hva som skjedde da, skjenker du. Jo, så ringte Terboffen og sa at jeg skulle henges etter penis i flaggstangen på taket av Stortinget. Vel, jeg ble fraktet av gårde til taket på Stortinget, og bidde litt grann hyssing ble surret rundt penisen min, og så ble jeg heist opp. Og akkurat da jeg var kommet til toppen av flaggstangen, og jeg skulle se på utsikten utover Oslo by, så våkna jeg, og det hele viste seg å være en drøm. Nei, det blir jo for dumt da. Ja, det samme sa nazisten Knut Hamsun. Har du truffet Knut Hamsun? Ja, jeg ringte Knut Hamsun og sa at jeg var fra Fedrelandsvenn, og at jeg gjerne ville gjøre et intervju, men det var selvfølgelig løgn, for jeg ville skyde idioten. Så da vi møttes ved porten til Frognerparken, så trakk jeg en pistol, og hvorpå Hamsun sa, nei, dette ble for dumt. Jøss, hva som skjedde da? Jeg vet ikke. Vet ikke? Nei, for akkurat da våkna, og det hele viste seg å være en drøm. Nei, dette har jeg ikke tid til. Ha det bra da, eller? Ja. Ha det bra. Ha det bra. Du vil ikke høre Nei! Ha det bra. Ha det bra. Da du.